Yes, da tror jeg vi starter. Bare jeg fikk en e-post i går at det ikke var noe lyd på de opptakene fra forrige uke på fredag. Det var jo litt problemer med både den knappen og jeg tror det ikke var riktig mikrofon som de hadde som lå på det rommet. Og derfor det ikke er noe lyd på dem. Men man får bare se på foilene og kanskje... Og det var lyd. Ja, jeg fikk e-post fra han Per Christian her i går kveld at det ikke var noe lyd på dem, men kanskje var noen andre forelesninger han snakket om. Ja, nei, men da må jeg sjekke ut. Kanskje noen som har glemt å skru på lyden på PC-en sin. Yes. I alle fall så gikk vi gjennom sensitivitetsanalyse siste gang. Vi hadde også litt av den her verdien av informasjon, value of information, og den expected value of information da, og gikk gjennom litt av det. Det var det vi fikk tid til siste gang. Så jeg lovte et bedre eksempel. Jeg vet ikke om det er så mye bedre. På det temaet her i dag, så vi skal starte med et forhåpentligvis litt illustrativt eksempel. Ikke bruke så alt for mye tid på det. Før vi går videre til den boka som vi skal bruke resten av semesteret. Nå starter vi selvfølgelig på kapittel 1, og så er ikke så mye av kapittel 1 vi skal ta med oss. Det er hovedsakelig en bare en introduksjon, så jeg tror vi rekker å starte på kapittel 2, der vi skal utvikle de her konseptene som vi skal benytte oss av i det faget, gjennom det boka kaller for enkle eksempler. Det er nødvendigvis ikke det, men vi skal jobbe oss gjennom det på en god måte, så håpentligvis så henger dere med etter den timen her også. Det skal gå greit. Jeg vil tro det. Så selv om det kan se litt skremmende ut når man begynner å bla i boka, så er det ikke så ille når man faktisk begynner det og ser hva som ligger bak det hele. Yes, et eksempel. Vi starter med... Det er et selskap da, som skal introdusere et nytt produkt igjen. Litt fantasi, men jeg måtte lage det her i morges. Jeg hadde glemt å forberede eksempelet. Jeg hadde jo lovt det, så det måtte jeg lage i morges. Og de har muligheten til å bygge en stor og en liten produksjonsfasilitet. Og usikkerheten er da i etterspørselen på det her produktet. Det starter selvfølgelig med en valgnode. Nei, ja. Der de har tre valg. Den kan bygge stort, den kan bygge lite, og den kan velge å ikke bygge i det hele tatt. De har gjort noen undersøkelser og vet at dersom de bygger stort, og det er høy etterspørsel, så vil de motta 200. Mens dersom det er lav etterspørsel, så vil de tap 180. De med en liten etterspørsel og de bygger hvis de bygger lite og høy etterspørsel, så vil de få
100 och vid liten efterfrågan så vill de få eller tap 20. Och självklart, hvis de inte väljer att göra något som helst så får de ingenting. De vet egentligen ingenting om det marknaden eller de vet ju lite men de vet att de antar att det är sannsynligt en halv för alla eller för både hög och låg efterfrågan. Och om vi börjar att regna förväntning här då så då kan vi ju se här. Här är ju förväntningen 20 minus 180 delat på 2 så det blir 10. Här är förväntningen 10 minus 20 delat på 2, alltså 40. Så de vill alltid välja och bygga lite i det tillfället här. Det är det som ger högst förväntad intjäning och det är det de då väljer och gör. Vidare så har de fått möjligheten att genomföra en marknadsundersökelse. De har tagit kontakt med ett sällskap som driver på med det och fått något tal från dem då. Och då kan vi utvid länge bak här. De får ett nytt val. Lite av tavla här men i alla fall den här marknadsundersökelsen. De får uppgift att resultatet av den är det är två möjligheter. Det kan enten vara goda marked, nej, dålig marked eller de har får god tillbakemelding på att det är ett bra marked eller dålig tillbakemelding att det nödvändigtvis inte så bra. Och så har vi nog sannsynlighet att gitt efter det då. Nu har det lite trångt bort på där så vi bara träcker det sån. I alla fall vi kan satt på sannsynligheten här då 0,45 0,55. Och när de då får tillbakemelding om att det är ett eller de får positiv tillbakemelding på det här på den här marknadsundersökelsen så har man från erfaring någon andra antagelse för hur det marknaden ser ut i förhåll till efterfrågan. Så får de positiv tillbakemelding så har de jag blir det. Jag ska väl egentligen ha ett ja, det går kanske grett att ha det sånt. Och de väljer att bygga stort då. Så har de sannolikhet att det är 0,78 för hög efterfrågan och 0,22 för låg. Intjäning på 190, tap på 190. Det är då vi tar inte med någon kostnad i förbindelse med den undersökelsen nu. Grunden till att de här är lite forskjellige fra de här det är att vi antar att det är en kostnad vi har väntat i det tillfället här då. Vi ska inte ta det sån explicit men akkurat grunden till att de är forskjellige fra de här det är att de har en eller annan kostnad vi har utsatt det här vi har kört den här marknadsundersökelsen. Så ja, får ta den förfärligt stykke trä va men
den väljer att bygga lite 90 minus 30, så följer sannolikheten för hög och låg efterfrågan. Det är akkurat det samma. Så det var blir ju förfärligt. Förfärlig grisat här då. Så har de ju självklart igen det valget med att bara inte göra något som helst. De har tappat lite tid och sånt på bakgrund av det också. Så de väljer att genomföra den här marknadsundersökelsen och få god tillbakemelding och då avbryter hela grejen. Så tappar de 10 enheter av ett eller annet. Det är inte så viktigt. Vidare, de får dålig tillbakemelding på den marknadsundersökelsen med 55% sannsynlighet. Igen så har de ju 3 möjligheter. Förfärligt styggt trä, men det får bara vara. De kan avsluta. Och de kan välja att bygga stort eller lite. Så hoppas jag klarar att få något ut av det här alltså. Det var verkligen inte pent. Och dersom den det ska vara 30 verke 3. Dersom den väljer att bygga stort och det är hög efterfrågan självklart 190 minus 190 vid låg efterfrågan och igen det samma här 90 minus 30. Det som är forskjell är ju självklart när de får dålig tillbakemelding så är det ju lite andra sannsynligheter här. Så vi har 0,27, 0,77, 0,27 och 0,77. Det här blir ju sånne vi har sett på som betingade sannsynligheter, alltså sannsynligheten för hög efterfrågan gitt då dålig tillbakemelding på det här på den här marknadsundersökelsen. Och igen, det här är ett ting de får från ett sällskap då som de vurderar om de ska leja in för att genomföra det här då. Så då kan vi bara börja regna ut förväntningarna nedover här. Vi finner att i ett tillfälle här så 106,4 63,6 minus 87,4 och det var 2,4 och då kan vi gå tillbaka ända ett hack tillbaka här självklart får du goda tillbakemeldingar så väljer du att bygga stort. Får du dåliga tillbakemeldingar så det är ju positivt här på när vi ser på att vi bygger lite så då väljer vi att bygga lite. Och då är det bara förväntningar. Yes. Sannolikheten är nedsatt. Oj, det ska vara 73. Bra sedd. Det var ju det första vi gick igenom här. Så i alla fall 027 073. Då ska det gå upp. Och då kan vi gå tillbaka hit och regna ut förväntningar. Vi vet att det är 45% chans att vi får god tillbakemelding och då väljer vi den som ger oss 106 och det är 55% för dålig tillbakemelding och då väljer vi den som ger oss 2,4. Så förväntningar här är 49,2 och hvis vi gikk ned her da så var forventningen 40. Så på bakgrunn av analysen her så
den här förvänta eller jag förvänta värdien av information, den som vi så vitt var inne om i förra timme, alltså den här EVI, den är då 49,2 minus 40 är lik 9,2. Så det man vill vara villig till att betala för den här, för en sån typ av marknadsundersökelse. Så det var det vi skulle ha om värdien av information. Det är ju säkert en hög med andra exempel vi kan ta, men jag tror vi må börja och gå vidare i pensum. I alla fall så ska vi starta med en boka. Vi kan ta bort det här hvis alla har. Jag får den. Så som sagt, da skal vi begynne på den boka her, Investering under usikkerhet. Det blir jo en litt sånn her investeringsperspektiv for å takle det her med usikkerhet. Og som nøkker sikkert vet, investering, en umiddelbar kostnad mot en eller annen fremtidig gevinst. Og vi har en del fellestrekk de fleste investeringer har en del fellestrekk. De er delvis eller helt irreversibel. Altså den initiale kostnaden du har ved investeringer, den er en del, i alle fall en del av den er sunk cost. Det kan du ikke få tilbake. Så det er usikkerhet, og det er jo litt det som er et viktig tema i det kurset her. Det er usikkerhet over fremtidig gevinst ved investeringer. Det beste vi kan gjøre når vi skal tenk på det, det er å vurdere sannsynlighetene for de forskjellige utfallene og ha eventuelt gode modeller eller antagelser på hva fremtiden vil bringe. Men igjen, alt er usikkerhet. Du får ikke noe sikkert om fremtiden. Så det beste, som sagt, det beste du kan gjøre er gode estimat på eventuelt sannsynligheter og den type ting. Også en ting som er veldig viktig, og alt det her står veldig sentralt i det vi skal gjøre fremover, men også timingen. Du har en viss form for spillerom når det kommer til når du skal gjennomføre denne investeringen. Og vi skal se, forhåpentligvis vi skal rekke det i dag, og se litt hvordan det påvirker hvordan du gjør en investeringsbeslutning i det her rammeverket vi skal benytte oss av. Og alle de her tre punktene som er sentral i det vi skal gjennom, de samhandler og interakterer for å påvirke da den optimale investeringsbeslutningen.
et selskap. Jeg skal selge på den ortodoxe teorien som det kalles i boka, som dere sikkert er godt kjent med fra før. Et selskap med usikkerhet over fremtidige markedsforhold. De skal bestemme seg om de skal investere eller ikke i et nytt, en ny fabrikk. Så hvordan man gjør det her? Jo, du regner selvfølgelig ut netto, eller nåverdien av fremtidige profitter, nåverdien av forventet utgifter, og selvfølgelig da er det rimelig greit å regne ut netto nåverdi, som vi vil, som dere kjenner godt til fra før. Og en del problemer med det her, at det anerkjenner ikke nødvendigvis alle de her implikasjonene og interaksjonene som vi så på de punktene vi hadde på forrige slide, som vi skal se påvirke investeringsbeslutningen rimelig kraftig. Så som sagt, når vi ser på netto nåverdi, så er en del antagelser som man gjør, som man kanskje ikke tenker helt over, og som da kan gi oss helt gale beslutninger, optimale beslutninger. Ofte så du har en form for reversibilitet, altså du kan gjøre en investering. Hvis markedet ikke lever opp til dine forventninger, så kan du godta den investeringen og få tilbake hele investeringsbeløpet. Det er jo ikke nødvendigvis sant. Eventuelt så er det helt irreversibelt. Det er snakk om å investere i dag. Du har en investeringsbeslutning. Skal du investere? Skal du ikke investere? Du regner ut netto nåverdi. Den er positiv. Du investerer i dag. Og ved en irreversibel investering da, så blir det en sånn her nå eller aldri type problemstilling. Skal du investere i dag, eller skal du aldri investere? Og som vi ofte, så har man, som vi sa, litt spillerom om når du skal faktisk gjøre denne investeringen. Du skal se på hvordan det påvirker den optimale beslutningen. Som sagt, i virkeligheten, irreversibilitet, om det er helt eller delvis, det er veldig viktig. Samtidig så muligheten for å utsette en investering er ofte noe du har mulighet i de fleste investeringer. Du kan velge å vente. Det er jo ikke sikkert alltid du har den muligheten. Men i de fleste så har du muligheten til å vente, få inn mer informasjon før du gjennomfører den her beslutningen. Så det som er hovedtema både i boka og det vi skal gjøre da, det er at vi skal se på de her investeringsmulighetene som en opsjon, helt analog til en type finansiell opsjon, der du har muligheten, du har rettigheten og muligheten til å gjøre en investering, men ikke noe,
Du har ikke noen forpliktelse. Og det er på et eller annet tid i fremtiden du kan gjøre denne beslutningen. Altså du kjøper da, for å si det sånn, et eller annet til en gitt pris som er investeringskostnaden mot et eller annet form for aktiva i fremtiden, da, om det da er et prosjekt eller bygging av fasiliteter. Det skal vi se en del eksempler på det etter hvert. Så når det her et selskap da, som har en sånn type investeringsmulighet, når de da gir eller tar og løser inn denne opsjonen, altså de velger å investere i si at en oljeplattform, da de velger å investere i en oljeplattform som er, ja, du kan jo se det er masse ting som du må ta hensyn til der. Så da gir du opp muligheten til å vente og få ny informasjon. Så kanskje det ikke var nødvendigvis så lurt å investere i en eller annen oljeinstallasjon for et års tid siden, når man ser på hvordan det er i dag. Mest sannsynlig så er det ikke per i dag kanskje ikke lønnsomt engang. Så det er tydelig at denne muligheten til å vente, den har en viss form for verdi. Og denne tapte verdien, denne opsjonsverdien, denne verdien som vi gir opp når vi velger å investere, den må være med i denne beslutningen når man skal gjøre en sånn her investeringsbeslutning. Så vi skal se litt på hva gjør en investeringsutgift, en sunk cost, og da er irreversibel. Bare sånn at vi har litt det på plass. Ofte så hvis det er selskap eller industrispesifikt, så er det det. Ofte så, selvfølgelig, du har den type ting som markedsføring og reklame og alt den type der. Selvfølgelig, det er ting du ikke kan få tilbake. Har du betalt det, så kan ikke du reversere den prosessen. Videre så den oljeinstallasjonen da, alt mulig, kanskje en fabrikk som produserer et eller annet. Det, man kan jo tro du har investert i den oljeinstallasjonen da. Du kan jo selge det, ikke sant? Vil man jo tro. Til en viss sum. Men selvfølgelig, har du gjort en investering, si at du har bygd en eller annen fabrikk som produserer et eller annet, og den plutselig ikke er lønnsomt noe mer, for det markedet for det produktet, det har kollapsa, rett og slett, så vil jo de andre potensielle kjøperne, de vil jo vurdere den investeringen som rimelig lite verdt, dem også, så du vil jo aldri klare å få igjen det du har investert i en sånn industrispesifikk investering. Så investeringer som ikke er selskap eller industrispesifikk, de er ofte delvis irreversible. Altså et rørleggerfirma da, som kjøper inn varebiler eller sånne biler til ansatte, skal bruke dem, og de plutselig, ja, rørlegger var sikkert en dårlig eksempel, folk trenger alltid en rørlegger, men si at
de inser at de ikke klarer å konkurrere, og de må rett og slett si opp ansatte og selge de her bilene. De vil jo aldri få igjen det her det de har betalt for det. Ikke sant? Med en gang du har vært og kjøpt en PC da på Elkjøp for 5000 kroner. Bare du kommer hjem og åpner opp pakken, ikke sant, så er den kanskje verdt 3000. Folk er ikke interessert i å kjøpe det som er brukt, og antar at ofte at ting som er på det markedet, at ofte har dårligere kvalitet. På grunn av at hadde det vært et bra produkt, så ville jo kanskje ikke han som opprinnelig solgte den her, kanskje han ville ha beholdt det selv, og ikke solgt det. Nå er det litt noen andre ting som man kan kjøpe og selge med gevinst også, men det er jo litt andre tilfeller da. Oftest, i de fleste tilfeller, så er det å utsette investeringer, det er ofte en mulighet, og det kan være, du har jo en nødvendigvis, kanskje en kostnad ved å utsette, si at du har et nytt produkt som du har tenkt å begynne å produsere, og som du vurderer om du skal gjøre investeringer på. Men det er også mulighet at det kommer inn konkurrenter inn på det samme markedet. Det vet jeg det er andre som har undersøkt og driver og utvikler lignende og konkurrerende produkt. Så det vil jo være nødvendigvis en kostnad ved å utsette investeringer. Men også selvfølgelig en fordel med å vente for å få ny informasjon. Så, ja. Ofte så er den her verdien av å vente da, for å få inn ny informasjon, den er ofte veldig stor, kanskje mye større enn man ville tro. Og den er ofte mye større enn kostnaden ved å vente. Så det var yes, det var det. Så vi skal egentlig bare for å få illustrert det, hvordan det her kommer til å være, så skal vi gå gjennom kapittel 2. Vi skal bruke mye tid på kapittel 2. Vi blir sikkert ikke ferdig i dag, kanskje ikke på fredag, men vi skal se på en del det boka kaller enkle eksempler. Bruk god tid på dem, pass på at alt er forstått, at vi henger med alle sammen. Så selskaper, de implementerer jo og om mulig i enkelte tilfeller justerer investeringer i kontinuerlig tid, mer eller mindre. Men vi skal starte ganske greit med noen enkle eksempler der investeringer skjer i to eller tre diskrete punkt i tida, så for eksempel neste år, om to år, den type ting. Og vi skal se hvordan irreversibilitet av investeringer, investeringsutgiftene, påvirker denne beslutningsprosessen, og hvordan den optimale beslutningen påvirkes av irreversibilitet. Så vi skal ta for oss et eksempel som også står i boka, og som brukes store deler av kapittel 2 på. Så
Vi starter med å se på prisusikkerhet som går over to perioder. Altså du har en pris i dag. Om et år så vil prisen være noe annet. Det er et selskap som skal beslutte om de skal investere i et widget-fabrikk. Det er en type sånn, en eller annen gadget uten spesiell... man vet ikke helt hva det gjør. Det er litt sånn fellesbetegnelse. Og investeringen er 100% irreversibel. Altså har de investert i denne fabrikken, så er det ingen mulighet til å... det har ikke noe verdi å selge det overhovedet. Vi har... den kan bygges umiddelbart. Det går null tid på å bygge den. En rimelig urealistisk antagelse, men vi skal anta det. Til en kostnad i... en investeringskostnad i. Vi har en pris i dag, P0, vil vi si da, på 200 dollar. Og vi vet da at til neste år så vil enten prisen være 300 eller 100 dollar med sannsynlighet P og 1 minus P. Så enklest prob P med, bare sånn at vi har det. Fabrikken, den lager en widget hvert år i evig tid til ingen operasjonskostnader. Og den fremtidige prisen, PF av de her widgetene, den er, du kan diversifisere den helt, så den er risikofri i den forstand, så du skal diskontere fremtidige cashflows eller kontantstrømmer med risikofri rente R, som er lik, antar at den er 10%. Og vi skal nå i starten, så skal vi anta at investeringen koster 1600 dollar, og sannsynligheten er 0,5 for at prisen går opp, og 0,5 for at prisen går ned. Det er det vi skal anta nå. Så det ble meget stygt. I alle fall så er det her som er den situasjonen vi står overfor. Vi har en pris i dag på 200 dollar. Det var det vi antok. Da er det 50% sjanse at vi går opp, og 50% sjanse at prisen går ned. Og der blir du i evig tid. Og da står det her og produserer. Widgeter som til den prisen der i evig tid. Så netto nåverdi på vanlig måte, det dere har gjort mange ganger før, det er da investeringsutgifter
Den var 1600. Vi kan skrive den opp. Og det her ble jo, det tok ikke, du bygde, og da jeg var opp og gikk umiddelbart, så du får jo en widget fra dag 0 da, til en forventet pris på 200, ikke sant? Det kostet 200 i dag, og til neste år så var det enten 300 eller 100, forventet pris av det er 200. Regner vi ut det her, som er helt, helt rett frem, så finner vi ut at nåverdien på det her, på den her investeringen, den er $600. Men selvfølgelig verdien på det her fabrikken, den er større enn investeringen, så vi med vanlig, tradisjonell nåverdianalyse, så bestemmer vi at vi skal investere i den her fabrikken. Men hvis vi velger å vente en periode, vi venter til periode 1, og investerer kun i den her fabrikken dersom prisen går opp. Selvfølgelig, vi sa at det var 50% sjanse at prisen gikk opp. Så vi må jo gange det hele der med 0,5. Hvis den går ned, så skulle vi ikke investere, og da er jo nåverdien 0, så den bare glemmer vi. I alle fall investeringsutgifter til neste år, og den prisen da, som er 300. Og vi ser at vi får en netto nåverdi som er en god del høyere ved å velge å vente et år før vi gjør denne investeringsbeslutningen. Så, som sagt, dersom vi velger å vente et år, så er nåverdien, husk på at det her, det er en snakk om nåverdien i dag, altså verdien av å vente og se om man skal investere. Så vi kan jo si at verdien da, og den her muligheten eller opsjonen som du har for å faktisk vente og se om du skal investere, den vil jo være de her 773 minus de her $600 som har nåverdien, dersom du hadde en invester i dag eller aldri i tankegang. Selvfølgelig er det sånn at når du skal gjøre denne investeringen, at det er helt avhengig av at du må gjøre det i dag, du har ikke noen mulighet til å vente, så vil du selvfølgelig investere. Nåverdien er positiv, men da kommer det litt utenfor det her rammeverket med den her verdien av å vente med investeringen da. Så nøkkelordet her, det er fleksibilitet i det tilfellet her da, i når du skal investere. Og det er igjen det som kommer til å gå igjen mye i det kurset her. Det vi har sett på tidligere, så har jo ikke, så har aldri hatt noe verdi av den her fleksibiliteten, men det er jo den som også har en viss verdi da. Og som sagt, verdien av denne fleksibilitetsopsjonen, om du vil kalle det, den er verdien av muligheten til å vente, eller investeringen med mulighet til å vente, minus denne verdien av investeringen der du ikke har noe mulighet til å utsette. Så da tror jeg vi, jeg ser klokka har passert 11, så da tror jeg vi tar 15 minutters pause.